Jeg kjenner på en voksende urettferdighet i vårt samfunn. Alt for mange mennesker opplever å bli satt utenfor. Vi må anstrenge oss mer for at alle kan få en mulighet. Hvis vi velger å investere i mennesker, vil det lønne seg. Vi må forebygge, ikke reparere. Vi trenger et nytt parti som setter mennesker og bærekraft først. For vi har ingen tid å miste. I år er det 10 år siden 22. juli og 2 år siden 10. august. Jeg mener vi ikke har gjort nok for å bekjempe fremmedfrykt i Norge. Vi har heller ikke gjort nok for å bekjempe rasisme. Jeg vil gjøre dette til en hovedsak. Jeg var med å etablere Åpen folkekirke, som vant fram i kirkevalget i 2015, og sikret lik rett til å gifte seg i kirken. I nesten hele mitt yrkesaktive liv har jeg kjempet for at marginaliserte grupper skal bli sett, hørt og forstått i samfunnet vårt. Men det var først da jeg var over 40 at jeg gikk inn i partipolitikken for KrF. Men det gikk ikke lang tid før jeg kjente på en verdikonflikt. Det førte til at jeg meldte meg ut i all offentlighet, begrunnet i den manglende respekten for skeives rettigheter. LHBTI-personer har virkelig blitt diskriminert nok gjennom tidene. Det har vært min kamp siden 2005. Året da jeg ble mamma for første gang, og samtidig forsto at LHBTI-personer ikke har de samme rettigheter og friheter som meg selv. En mamma fra Drammen, Ruth Pettersson, responderte på nyhetsartiklen og skrev et sterkt leserinnlegg i Drammens Tidende. Jeg får vondt av å se hvilken retning KrF har tatt i dette landet. Særlig når det gjelder dem som ikke er født i den heteronormative enden av kjærlighetsskalaen. Når vi får et så enfoldig og inkompetent KrF med så stor makt, forstår jeg at flere trekker seg fra partiet. Jeg vil takke deg, Kristin Valstad. Takke for at du ikke ble sittende stille i båten. Siden da har vi vært venner på Facebook. Hjertevenner. Du er politiker, tidligere leder i Viking KrF, aktivist, humanist, nå nestleder i partiet sentrum og brennende engasjert for homokamp. Vi trenger et parti som vil fremme verdien av mangfold som vi alle er en del av. For vi er én menneskehet, og vårt samfunn er basert på verdier som nestekjærlighet og respekt. Da trenger vi et parti som løfter humane verdier. Alle sa, ikke gjør det. Vi gjorde det likevel. Uten penger og uten lyse utsikter. Men fra den dagen vi lanserte partiet sentrum, har vi sett at vi har tent en gnist. Vi har sett engasjement på grasrota over hele landet. Partiet vi lengtet etter fantes ikke. Men en ny tid trenger nye løsninger. Som setter mennesker og bærekraft først. Å jobbe med politikk krever mye av fritiden min. Og jeg må leve med at folk jeg ikke kjenner sender meg hatmeldinger. Jeg har mange ganger spurt meg selv hvorfor jeg driver med dette. Og det jeg stadig kommer tilbake til, er at det er kampen for rettferdighet.